sendt Kimi fra HK Fermenterte. Jeg tenkte jeg bare skulle vise en liten, eller lage en liten video med starterhotell for kombucha, for det er litt lettere å vise enn å skrive. Det er mange som lurer på dette her med starterhotell. Og nå har jeg to hoteller her. En som ser tilsynelatende bra ut, men den er ikke bra. Skal vi se om dere også kan se forskjellen. Her er det ett hotell. De har stått like lenge. Eller rettere sagt, denne er glemt litt av, men ja, den har Scooby. Ligger også Scooby i bunnen. Jeg vet ikke om det er så godt å se på video, men det er masse tråder under her. Det er gjerdannelser. Som i Scooby, som i yeast. Gjær. Yeah. Mens her er det andre hotellet. Her er det masse, masse Scoobyer. Og så hvis dere... Kanskje er det ikke, kanskje er vanskelig å se, men det er mye bobler her. Kanskje vi må gjøre litt omvendt. Jeg skal ta og gjøre sånn. Her ser dere masse fine bobler. Mens i denne så er det ganske tamt. Forskjellen på de to er at i denne, derfor jeg normalt sett prøver på sommeren, så brygger jeg uten Scoobyer, for det er at Scooby, som står for Symbiotic Bacteria and Yeast, blir et biprodukt av kombucha-væsken. Så jeg ser den omdanner den verdifulle starter-væsken til Scooby. Og når vi har mange Scoobyer, så kan man nå lage gelé-godterier, litt sånn forskjellig. Men denne er god, kraftig, viser at den er levende, full av levende bakterier. Denne her, selv om den er blitt fôret, så kommer det ikke noen ny Scooby. Og det, hvis jeg skal være veldig, så ok, det er noen bobler, men veldig, veldig lite. Så selv om dere har en starterhotell med Scooby, dette er forskjell på en som har laget en Scooby, ja, men det er ikke nok levende bakterier her nede i startervasken til at det blir en stabil og fin kultur. Så da skal jeg, nå senere da, jeg har lagt til, så skal jeg få ut i de skogene, og hvis denne høysesilen har vokst seg i et stort, så kan man også bare klippe opp, bare bruke en saks som er vasket, og så kan man klippe opp, så trenger man ikke å ha en sånn tjukke, for det, hvis man skulle brukt en sånn tjukk skogby, så vil også fermenteringen gå mye kjappere, og veldig lett får du en syrlig kombucha. Og så ser vi, det er ingen sånne her trådrester nedover. Det er ikke det, altså trådrestene trenger ikke bety at det er en ubalanse. Det bare betyr at det er veldig mye gjærsporer i, eller bakterier i den. Så, ja. Og nei, dette her bare går ut. Den er bare til å slå ut. Det er ikke noe vits i å prøve. Og så tenker jeg, det er ikke noe vits i å prøve å redde den, fordi at det er allerede så lav bakteriekultur, og jeg bruker økologiske rene tesorter, som er ganske dyr, så det gidder ikke jeg kaste bort på en starter som dette her er, som egentlig er veldig, veldig lite levende bakterier. For da skulle det vært masse, masse nye skorbyer, eller en sjokke. For husk det, hver gang du beveger på den, så stopper den skorbyen, så begynner den ny igjen. Og det er vel det jeg har gjort litt her hver gang jeg har fôret, så er det også kommet an i, og derfor er den nå blitt megasjokk. Så det var mine tips om starterhotell, og så er det bare til å spørre hvis det er noe dere lurer på. Ok, hei hei!